Vi er kommet til lifehack nummer 16, nemlig takknemlighet. Fokuser og gled deg over det gode du har i livet, ikke på det du mangler. For det er fascinerende at når vi teller gledene våre, altså de tingene som vi er takknemlige for, så gir hjernen beskjed om å skape gode signalstoffer i kroppen. De strømmer så gjennom blodet vårt og får oss til å smile og kjenne på glede. Forskning viser derfor at personer som aktivt praktiserer takknemlighet har færre symptomer på sykdom, bedre søvnkvalitet, økt tilfredshet og energinivå og reduksjon av misunnelse, stress og depresjon. Det ser også ut til at man i sosiale settinger blir mer likt og verdsatt om man er takknemlig. I Japan er dette faktisk kommet så langt at de har en form for terapi som handler om å reflektere over alt det gode som man har i livet. Vi kan nemlig trene oss i å fokusere på det vi har, og ikke på det vi mangler. Rett og slett fokusere på dine styrker, og ikke dine svakheter. På det du er takknemlig for, og ikke på det du kunne ønske at var annerledes. På det som gleder deg, og ikke det som irriterer deg. Og på det du har gjort. Ikke det du har gått glipp av. Minn deg selv på hva du er takknemlig for, og hva som er bra i livet akkurat nå. Det kan være med å stoppe opp og se liksom rundt deg og i livet ditt for gleder, for så å fortsette med det du holder på med. Eller å skrive høydepunkt. Sjekk ut lifehacken om det. Eller det kan være hver morgen å skrive tre ting som du setter pris på. En ting du gleder deg til, og en ting som du er stolt over. Da vil hjernen på sikt automatisk fokusere mer på positive ting ved deg og ditt liv, fordi tankemønsteret snus. Tenk deg for eksempel at det eneste du våknet opp med i morgen tidlig, var det du takket for i kveld. Hva ville du da ha takket for? Takk for en deilig seng å sove i, for familien min, for en varm dusj å kunne dusje i, for fotball, for mat, for tankosten min, for... Mange av oss hadde nok ikke fått sove den natten. Og det er ikke fordi at det er en så vond tanke, men rett og slett fordi at vi hadde hatt så mange ting å takke for, at det hadde tatt hele natten å takke for alt. Det er fint. Se deg for etter det du setter pris på. Det gode i livet, det du gleder deg til, er stolt over at du har fått til, og så videre. For det gir glede, mestringsfølelse, bedre selvfølelse, og det kan være en god hjelp til å håndtere motgang. Hvis du med glede også sier tusen takk til folk, så vil jeg sette stor pris på det, og på deg. Derfor er takknemlighet en lifehack. Fokuser og gled deg over det gode du har i livet, ikke på det du mangler.